Da tenker jeg mulighetene, jeg tenker utvikling. Tenker jeg på telefon og data, at der gjør vi det meste sjøl nå i dag. Nå tidligere så fikk vi regningene i posten og måtte gå på posthuset og betale. Nå i dag så gjør vi alt opp på telefon eller datamaskin. Enkelt å finne fram, enkelt å få beskjed, enkelt å gi beskjed. Ja. Da tenker jeg på telefon. Jeg møter den nesten hele dagen. Har du noen eksempler? Ja, det første jeg gjør om morgenen for å sjekke e-posten, bare for å holde meg oppdatert og se nyhetene osv. Det møter jeg jo faktisk alt hele tida. Det starter jo med at jeg får en pling fra NA. Nå er jeg lagt ut på nett, og da er jeg bare begynner å lese. Så det første jeg får også, er noen spørsmål om det kommer i regning, da, og det får jeg plinging på. Da er jeg på Vipps. Eller du får det på direkte på telefon på kontoen din. Så jeg bruker jo det her hele tida. Så du føler deg litt godt digitalisert? Ja, jeg gjør faktisk alt det, altså. Hele tida. Sosialt. Familie. Jobb. Nyheter. Informasjon. Ja, alt. Føler du deg godt digitalisert? Ja. Per i dag. Det dukker stadig opp noe nytt. Det er den når jeg holder på med sosiale medier, som Snapchat, Instagram, Vipps, Facebook. Ja, egentlig alle sosiale medier.